Nåde det folket hans prøver. But his people did terribly wrong. Men hans folk hadde gjort virkelig fæle ting. His people have corrupted the laws of God. Folk hadde gjort Guds lov korrupt. So they were destined for judgment. Så de hadde skjebne om at de skulle bli dømt. So through history, we know that that judgment is in the form of Nebuchadnezzar and the cruel Babylonian army. That form of judgment was brought about by the king that time, who was King Nebuchadnezzar. Så dommen ble da fullført gjennom Nebukadnesars hær som kom. That's why Habakkuk pleads for mercy. Det var derfor Habakkuk ba om nåde. So in this time, perhaps Habakkuk had a picture of God. Så den gang hadde kanskje Habakkuk et bilde av Gud, showing himself in all that he has done and will do. Som viste da alt han hadde gjort og vil gjøre. And this is the basis of Habakkuk's faith as he prays and waits. Så dette grunnlaget for hvorfor Habakkuk ber om nåde. When we are troubled, når vi har problemer, do we really pray intently? Ber vi da inderlig? Habakkuk knew that there was a future. Habakkuk visste at det var en fremtid. And he prayed. Og han ba. In the same manner, og på samme måte, are you also holding to that hope? Holder dere også fast i dette håpet? When you pray. Når dere ber. When there is no faith in the future, når det ikke noe håp i fremtiden, there is no work to be done in the present. Så det ingenting som kan gjøres i nåtiden. Do you agree with me? Dere enige med meg? And revival among God's people is not the work of human effort. Vekkelse blant Guds folk ikke et menneskelig verk. Do you agree with me? Dere enige? I suppose so. Jeg regner med det. I think you know the answer. Jeg tror dere vet svaret. But I just have the chance to stress this out today. Men jeg hadde nå en mulighet til å virkelig sette ord på dette. Indeed, revival among God's people is not the work of human effort. Vekkelse blant Guds folk virkelig ikke en ære til mennesker. Like the most intelligent person. Den mest intelligente personen. The most eloquent preacher. Den mest fantastiske taler. Those noblest efforts people put cannot bring about revival. Det folk setter sin lit til og sin fritid kan virkelig ikke vekke Guds folk. It is the work that happens among God's people. Det arbeid som skjer blant Guds folk. When His Spirit steers among us. Når ånden reiser seg blant folket. And directs their path towards God's direction. Og leder skrittene mot Gud. We can say then. Vi kan si det. That revival is thus rooted in God. Vekkelse har sin rot i Gud. His word. Hans ord. His spirit. Hans ånd. His redeeming mission. Hans misjon. Definitely His grace. Grace. Og absolutt hans nåde. Without Him and His word. Uten han og hans ord. There can be no revival. Så kan det ikke være noe vekkelse. So through the verse we have read, gjennom verset vi har lest, the line which also cuts me, så det en setning som virkelig treffer meg. In the midst of the years, midt i årene, Habakkuk knows the difficulty of keeping the spiritual flame alive. Habakkuk vet hvor vanskelig det å holde åndens flamme ved like. Keeping it alive during the everydayness of life. Holde den ved like gjennom hverdagens mas. I think it's so easy for us to be a Christian which is on fire for some moments. Så det vanskelig å holde en flamme ved like gjennom hverdagen. Perhaps that is after a very good sermon. Men etter en god tale. Perhaps after
a midweek prayer, eller etter en bønn, or a week of revival, eller en bønneuke, or when we hear a very powerful sermon. eller når vi hører en tale som virkelig når oss selv. But what is more difficult? Men hva er det som er vanskeligere? It is more difficult to remain clinging to Jesus Det er vanskeligere å holde fast i Jesus on a day-to-day basis, dag til dag, in the monotony of our everyday lives, i hverdagens monotone liv. or when perhaps we are facing difficult circumstances in life. Eller kanskje når vi har motstand i livet. But there is hope. Men det er håp. As I went further through the verses in Habakkuk, Når vi leser videre i Habakuk sitt vers, it also introduces salvation along with judgment. så gir det også frelser i tillegg til dom. So Jesus told his disciples, and of course he also told us through the voice of prophecy and the Bible, Jesus fortalte disiplene, og selvfølgelig også gjennom profetiens ånd og Bibelen til oss, that things would get tougher and worse, more and more, at ting vil bli vanskeligere mer og mer, as the end comes near. jo nærmere endetiden kommer. Are we at the end times? Er vi ved endetiden? Can you relate to that and what's happening around us today? Kan dere relatere til hva som skjer rundt oss i dag? But let's have a proof on that. Let us, if you have your Bibles with you, Hvis dere har Bibelen med dere i dag, så kan vi finne noe bevis på dette. let us turn our Bibles, follow me in Matthew chapter 24, verses 3. La oss slå opp til Matteus kapittel 24, vers 3. 7 to 9. 3 og 7 til 9. So follow me in verse 3. La oss lese vers 3. Now as he sat on the Mount of Olives, the disciples came to him privately, saying, "Tell us when these things shall be, and what will be the sign of your coming and the end of the age?" Da han satt på Oljeberget og disiplene var alene med ham, kom de og spurte, «Si oss, når skal dette skje, og hva er tegnet på ditt komme og verdens ende?» Follow me in verses 7 to 9. For nation will rise against nation, and kingdom against kingdom, and there will be famines, pestilence, and earthquakes in various places. All these are the beginning of sorrows. Then they will deliver you up to tribulation and kill you, and you will be hated by all nations for my name's sake. Vers 7-9. Folk skal reise seg mot folk, rike mot rike, og det skal være hungersnød og jordskjelv mange steder. Men alt dette er bare begynnelsen på fødselsriene. Da skal de utlevere dere til forfølgelse og slå dere ihjel. Ja, dere skal hates av alle folkeslag for mitt navns skyld. This passage is not new to you, I suppose. Dere kjenner alle dette skriftstedet. We know. Vi vet. But are we so immune with the gospel that we forgot the impact it brought to us? Har vi blitt så immune mot evangeliet at vi har glemt påvirkningen disse versene har på oss? But where do our hope lies? Hvor ligger håpet vårt? Brothers and sisters, we all know that God is coming. Brødre og søstre, vi vet alle at Jesus kommer. God is coming in all his glory. Gud kommer i all sin ære. So what can we do? Hva kan vi gjøre? Can we honestly tell ourselves, Lord, revive your work in me and through me? Kan vi være ærlige og si, Gud, vekk meg i mitt hjerte? Who is from Armenia? Hvem er fra Armenia? No one. Ingen. Okay. But I'd like to relate to you what happened in Armenia way back in 1989. Jeg vil gjerne fortelle hva som skjedde i Armenia en gang i 1989. There was an earthquake in Armenia, Det var et jordskjelv i Armenia. and it only needed 4 minutes to flatten the country Det brukte 4 minutter på å gjøre hele landet helt flatt. and kill 30